De har planlagt i ukesvis. Nå er garasjen og huset på Nesøya utenfor Oslo fullt av poser og pakker. Hver pose er merket med for eksempel barn, og inneholder alt fra tannbørster, tannkremer, det mest nødvendige, til litt leker og godteri og aktivitetsleker til barn. Marte Sofie Udjus og familien har samlet varer til dem som har flyktet fra krig. Såper og deodorant, leker og påskeegg. Donert fra flere titalls bedrifter som vil være med på spleiselaget som hun har satt i gang som følge av krigen i Ukraina. Som så mange andre så følte jeg meg ganske maktesløs og kjente på den hjelpeløsheten, at man vil så gjerne bidra. Så jeg tok kontakt med mottak og også Røde Kors lokalt og undersøkte liksom, hva er det behov for. Og det var egentlig da jeg fikk ideen til flyktningpakken, som da skulle være en slags sånn nødhjelpspakke med akkurat det de trenger med en gang de kommer til Norge. Medicines, cream for hands and for face. Flere av varene i posen er hygieneprodukter som beboere har krav på å få på mottaket. Men ved enkelte mottak har tilgangen på produkter vært knapp den siste tiden, bekrefter både UDI og Røde Kors. Jeg tror mange har blitt overrasket rett og slett over det, hvor stort behovet har vært. Da. Det har jo vi merket i Røde Kors også, vi vet jo ikke. Og at det private faktisk stepper opp og gjør det er jo kjempebra. Det her er jo helt utrolig at en privat dame sitter og gjort dette her. Et lite bidrag i en stor krise. Og kanskje viktigere enn det som er i posen, er omtanken.